Hjertelig velkommen tilbake til en serie jeg vet dere har savnet, nemlig Fredagsduoen. For dem av dere som ikke har hørt om den serien her før, så ønsker jeg nemlig å spille med dere. Så hver fredag kommer det en ny episode med en ny serie. Stormen er det jeg kaller alle mine abonnenter, på lik linje som PewDiePie kaller sine for bros. Så i dag så har jeg fått med en Fortnite-proff, nemlig Stavland. Link til hans kanal link under i beskrivelsen. Og vi to er en livsfarlig duo, så det er bare å glede seg til gameplay. Så hvis du lurer på hvordan du kan delta på denne scenen her, så gå under i beskrivelsen. Følg meg på Snapchat og følg meg også på Instagram. Deretter send meg en DM på Instagram over hvor gammel du er og på hvor lenge du har spilt Fortnite. Så har du lyst til å se flere episoder av denne fantastiske serien her, så husk å legge igjen en stor tommel opp. Husk å abonner og bruk North Window i iPhone-shoppen. Ja, da må vi kjøre sammen. Jeg ser meg sammen, så må vi ta med videoen. Vi er nettopp ferdig å fighte her, ass. Og han ellers sitter inne i koden. Åh, nei, han er slow. Droppa granaten. Han rekker jo healen nå, ass. Må du vente da, eller? Han er her nå. Han er din, han er din. Jeg har ikke shotgun! Åh, så kan ikke jeg dredge jump eller da. Det må være sånn. Hei, mann. Hva er noe med sniper her? Kjem på oss nå, rett over. 29, 29. 58 i høvde. 29, han er white. Jeg er retten. Du må bare pushe på, ass. Vi må det, vi kan ikke stoppe nå. Rett her nede. Sit down, boy! Ok, skal vi dra ut til laser der? Skal vi se om vi kan ta dem. Det er så mange som dro dit, ass. Medkit der, jeg bruker det. Gjør det. Jeg har ikke noe heals, by the way, etter det. Jeg har to medkits, og to små shields. Jeg følger bare vannet. Ja. Her går unna! Fortsatt på reboot. Jeg ser meg. Aner ikke hvor det er. Var du på taket her? Nei, det var han jeg drepte, ass. Det var han drepte. Må jo være her nede et sted. Ok, ja, men da er jeg på, da. Da går han på taket, da. Og det innser ikke han, du. Hva tror jeg? Eller under? Jeg er under. Ok, man er sånn. Å, han er lov. Her. Kjær. Er det galt? Brenner, man. Get here. En på deg. Opp. Nice, herlig. Let's go, baby. Jeg digger hvor aggressiv jeg er nå. Jeg elsker det. Fy flate. Borte på vest er det mye spots da, så jeg tror jeg tar med meg en fiskestang, ja, faktisk. Gjør det. Stedet for band-aids, liksom. Ja, det er lurt. Jeg har to medkits, carry det. Ellers ser det som ting er lurt der, ass. Fy flate, du kan ikke være slålig med famasen. Den treffer ikke en del skudd, selv om den er rett på. Åh, få vekk den famasen, da. Fy flate. Det er jo helt ubrukelig. Kom hit, da! Stikk opp! Yeah! Han er skummel, han legger sin. Hiss i båt! Ta han! Så morsomt, det er så morsomt. Det er bare stilt, ass. Jeg merker at vi møter god drept båt, egentlig. Oi, her er skudd. Lilla pistol. Her er skudd, han får det opp her. Får det opp der? Yes, det er. Be right there. Pushe på, da. Den pusher. Det er bare én, i hvert fall. Ok, vi venter med å skyte til vi er litt nærmere. Jo da. Jeg bare kappa agrene. Ja. Ok, vi må initiere til den fighten, faktisk. Vi må. Kobe! Så når jeg treffer, da er jeg en gud. Gjennom vinduet og alt. Åh! Jeg gjorde det godt! Ok, jeg er over. De er minuset. Åh, den er ikke bare dritt, ass.
Hallo? Åh, kom igjen da! Nei! Jeg må hylle opp henne. Nok er igjen. Andre nå, dra han dra over. På meg. Hallo? Fann tre. Død. Deilig. Var det noen som døva opp her, eller? Noen lute jeg kan ta her? Jeg tror alt har lute datt ned, ass. Ja, ok. Herlig. Nei! Jeg må bare hylle opp. Jeg må bare hylle opp. Jeg kommer. Jeg tror han skjer meg. Amen. De prøver å drepe meg. Jeg ser. Jeg prøver å gire seg. Jeg må kjempe seg. Jeg traff den rett over. Du har den der. 50 oppe. Jeg er rett ved døra da, så du kan rekke den faktisk. Denne er nede med meg. Drapp den. Ja, denne er nede for meg. Sammen. Da ser vi oppover nå. Den er bak det treet der. Der. Kjempe han. Du har det her. Jeg tror jeg skal ruste deg mens han gjør det der. Jeg tror det. Si fra hvis du nøyer seg. Jeg heals. Jeg har tre bigs. Let's go, baby! Let's go. Jeg er RPG. Jeg tester den. Der er han nylig. Han klarte. Han kan ikke bli mens, ass. Han! Sitter jeg nok av han? Tok andre en. Let's go, baby! Fy flate, så herlig. Du kan ikke kødde med oss. Du kan ikke kødde med oss, altså. Stemme, du kan ikke gjøre det. Glem det. Du kan bare legge deg med, bare barneskyring. Ja, nå spiller jeg bra også, det var faktisk. Jeg synes jeg var imponerende. Ja, bra. 11 kills. Ja, det er litt bra. Jeg har 6 sammen. Ja, jeg har 7. Da blir det mer enn 11. Jeg har 6. Så, nei, den er lengre skrevet. Du kan ta den hvis du vil ha den. Jeg vil ikke ha den. Jeg har så dårlige experiences med å bruke den der. Jeg føler bare hele byggefighten, og liksom, jeg knoket litt randre når andre laget kom på meg, liksom. Men ellers bare av edits og hele pakka, bare satt som i skogen, ass. Deilig. Trenger du mats? Wood, kanskje, hvis det er en god del. Jeg har 4-6. Ja, der er det 500. Gå southeast, ass, tar vi han som er alene. Det vil jeg kjenne meg sammen. Jeg har ikke han det der, da. Han er ikke vært bort der. Her har vi. Nei, det er flere der, faktisk. 20. Ok, du er på. Det er en bak trær bort der også. Ja. 23. 47 i høvet. Den ene der har lyst til å pushe, ass. Den ene er... Hiss, ass. Oi. Kjem den over med. Oi. Godt kort, nevne, mann. Jeg må heal opp av min rom. Jeg må heal opp av min rom. Nei! To skudd med en blåttekk, og du tar den ikke. Dreter meg, vet du. Nei, kom igjen nå! Vær stille. Gjør det der. Men jeg skjønner ikke hvorfor pushet ikke de andre som tok meg, eller hvorfor gjør ikke de det? Nei, det er noe. Herlig, hva er det gutta jeg driver med? Vi må bare bilde oss nå. Vi må bare bilde oss. Jeg vet det. Engage. Tror jeg bare fighter hverandre nå. Nei! Det er så jævlig bra match! Han har 14 opp, eller så 14! Nei! Jesus! Fy flate, hvor sykt det er! Hvor sykt, jævlig morsom match, ass! Fy flate, jeg digger matchen der!